ser vi at det økonomiske systemet som vi har lagt opp til så langt, det fungerer ikke. Men på økologisk økonomi så får du får både forståelsen av det systemet vi har, og hvordan du kan endre det. Du får verktøy som gjør at du kan være en del av løsningen heller enn problemet. Senteret ble opprettet i 2005, så i vår 2015 feirer vi 10-årsjubileum. De første kursene i økologisk økonomi begynte vi med så tidlig som i 1993, så vi har 20 års erfaring innenfor feltet. Det vi har arbeidet med hele tiden, det er en fortolkning av økologisk økonomi som vi kaller for kretsløpsøkonomi. Der kobler vi økonomi sammen med natur og samfunn. Kursene som vi har utviklet i denne fortolkningen av økologisk økonomi, spenner over et vidt felt. Da har vi kurs i et introduksjonskurs som vi kaller for kretsløpsøkonomi. Vi går inn i industriell økologi, der vi viser hvordan ulike næringer og bedrifter kan knytte sammen i kretsløp. Vi har kurs i miljøledelse, vi har kurs i bankvirksomhet, social banking. Vi har næringslivsetikk, og vi har kurs i økofilosofi. På alle nivåer, bachelor, master og doktorgrad. Så det at vi kan få noen alternativer, det stemte veldig bra med det jeg selv tenkte. Nå gir dette studiet meg faglig påfyll, teori og gode diskusjoner og muligheter for refleksjon. Det gjør dette unikt for meg. Jeg har ikke funnet noe tilsvarende i Norge. Når det gjelder forskning, så har vi satset mye mer på å knytte økonomien sammen med utvikling av hele samfunnet, altså lokalsamfunn, regioner. Og koblingen mellom økonomi og naturgitte betingelser er da særlig viktig. Men også økonomi knyttet opp mot kulturelle forutsetninger, også sentralt. Det vil altså si at når vi driver forskning og utvikling, så er vi veldig opptatt av at økonomien skal tilpasses de lokale forutsetninger, samtidig som vi bygger på visse grunnleggende prinsipper. Så på samme måte som økosystemer rundt i verden er veldig forskjellige, selv om prinsippene er de samme, så vil også løsninger innenfor økologisk økonomi være veldig ulike avhengig av hvor man befinner seg på kloden. Og de prinsippene vi snakker om, det er for eksempel samarbeid, det er nettverksbygging, det er et flerverdisystem der vi integrerer økonomiske verdier med naturgitte verdier og kulturelle verdier. Når det gjelder samarbeid og utadrettet virksomhet, så har vi vært veldig opptatt av å skape kontakt med næringer, bedrifter, organisasjoner og offentlige etater utenfor universitetsmiljøet. Og da vil jeg særlig nevne Iris, som er et gjenvinningsselskap, avfallsselskap her i området, som har vært en viktig støttespiller for oss i alle år. I tillegg har vi nært samarbeid med bønder og matproduksjon, gjennom BERAS-prosjektet, som BERAS står for Building, Ecological, Recycling, Agriculture and Societies. Og vi har også satset på en kobling mellom økologisk økonomi og helsevesenet, fordi at helsevesenet er veldig opptatt av at andre verdier enn de som kan måles i kroner og øre kommer frem. Videre så har vi samarbeid med ulike NGOs, for eksempel Fremtiden i våre hender og andre. Og så har vi gjennom mange år samarbeidet nært med ulike fylkesmenn i landet og fylkeskommuner om utvikling av lokalsamfunnregioner. I tillegg til det så er våre interesser veldig knyttet opp mot samarbeid, nettverk med andre universitetsmiljø, både innlands og utenlands, både innenfor EU og utenfor EU. The Border Center for Ecological Economics and Ethics also brings some fresh new perspective into the economic discourse. One is deep ecology and this kind of ecological thinking, but the other, which is unique, is a more focused organic thinking in economics, but also in metaphysics. This comes from Norway. So the richest and the most developed should question the paradigm on which the country became so rich.
Så med andre ord, Senter for økologisk økonomi og etikk har et vidt nedslagsfelt. Vi arbeider med kursutvikling, undervisning, vi arbeider med forskning, vi arbeider med utadrettet virksomhet, der vi prøver å knytte oss opp mot praksis mest mulig. Og det hele foregår på den måten at vi tenker small is beautiful, vi prøver å være et lite senter med et stort kontaktnett.